Sykling er for meg basert på to ting. Lidelse og belønning. Det er ikke bare å være syklist. Det krever mye av deg, både fysisk og psykisk. Mye mer enn man tror. Det er stunder når man kjenner blodsmaken i munnen. Da er det kun psyken som bestemmer hva som skjer videre. Skal jeg stoppe og ta en pause? Eller skal jeg kjøre på? Det er stunder som dette man må huske på hvorfor vi gjør det vi gjør. For noe mer enn oss selv. Men når det er sagt, er ingenting sammenlignet med alt det positive man får ut av det. Ja, det er dag 2 av Norgesturnéen, og vi befinner oss i Aurdal, og neste stopp er Beitostølen. Dagen i dag har vært preget av regn og surt vær og masse bakker. For å være helt ærlig, så synes jeg tidligere at syklister så ordentlig teit ut, med rare sykkelshorts og sykkelsko og ikke minst drakter. Men så prøver du selv da. Og da tar det bare et minutt, og så blir du faktisk helt hekta på deg selv. Her er detaljene som teller, og sykling er en utrolig fin sport. Jeg anbefaler for alle å være med på.